Hallo, ich bin Truls oder auf Deutsch Truls. Ich bin 26 Jahre alt und studiere gerade Informatik an der NMBU zu Ås. Tysk har vært nyttig for meg på mange forskjellige måter, men kanskje først og fremst det å bygge broer. Bygge kontakter med mennesker som tyske, for det går ikke på samme måte på engelsk eller andre fremmedspråk. Betydningen av tysk for meg kanskje litt det samme. Jeg har mange tyske venner, og der foregår det på tysk. Våre forhold på tysk. Og så har det en betydning for meg med tanke på det å forstå andre språk, inkludert norsk. Jeg har blitt mye bedre i norsk av å lære meg tysk. For det en døråpner å lære seg en ny språk. To råd. Det ene, dra til Tyskland. Dra til et tyskspråklig land. Råd nummer to, ikke bind deg, ikke tenk at du må binde deg til en studieretning. Ta et fag, to, tre, fire, og så tar du det som det kommer. Følg interessen. Mitt tyske forbilde må nok være Reinhard May, visesanger og låtskriver. Litt sånn som norske Jan Eggum for oss.